Eide skole. Snart 100 år, alt i skolen vår. Et sted å lære, et sted å være. Takk for meg, det var vårt siste helg. Det var fest på Eide skole i dag, men også vemod da aller siste skoledag skulle markeres. Tusenvis av elever har lært å lese, skrive og regne på barneskolen i Eideveien i Kopervik. Hva har du lært for noe? Matte og sånn. Og matte og lært litt om kroppen og sånt. Hva har du lært? Matte og norsk og matematikk. Nei, jeg synes det har vært kjempekjekt å få gå på denne skolen i 20 år nå. Hva har vært det beste med Eide-skole? Alle folka, og bli kjent med alle lærerne, og egentlig alt. Skolen er jo fra 1933, det er jo en stund siden den ble bygd. Har dere merket at den er litt gammel? Hvordan har du merket det? Ja, det er jo masse steder i gymsalen og sånn, altså litt gamle leker. Men vi bruker alt sammen som det er nytt. Nå skal vi ha en høytidelig markering av avslutning for Eide skole. Hvordan er denne dagen for deg? Den er veldig spesiell. Vi skal takke av elever og lærere. Og jeg skal ikke være med videre, så da blir det litt ekstra sånn. Litt vemodig, tenker jeg, når vi skal ha avslutning i dag. Jonny Fosen har vært både lærer og rektor på Eide skole. Eller, skal man si, det har vært livet hans. Jeg har jobbet i 38,5 år, og vært med på en voldsom utvikling fra vi startet her. Altså, vi hadde ikke kopimaskin en gang når jeg begynte. Da sveivte vi med spritsensiler, og på 80-tallet, litt på slutten på 80-tallet, så kjøpte vi den første laserskriveren her på skolen, og den kostet 20 000 kroner. Og det snakker man 40 år siden, og det er klart at jeg tror det var mange som da sov litt dårlig når de tenkte på alt de bøker vi kunne kjøpt for disse pengene. Men han som var rektor da, han ville følge med i tid og synes dette med å få en skikkelig skriver, det var fantastisk. Hvordan er det å komme på skolen i dag etter noen år ut av arbeidslivet og bli omringet av elever? Ja, det er spesielt og veldig vemodig at det nå er siste dagen. Dette har vært hele mitt arbeidsliv, og jeg har trivst fantastisk godt her. Altså. Det har vært en kjempeflott arbeidsplass. Jeg har hatt kjempekjekke sjefer. Når jeg selv ble sjef, så har jeg hatt kjempeflotte kjekke medarbeidere som har støttet meg hele tiden. Nå skal de rundt 370 eleverne, sammen med elever fra Stokkastrand skole, møtes på nye Stangaland skole til høsten. Hvordan blir det å begynne på ny skole, Charlie? Det blir, som sagt, kjempegøy, men jeg tipper noen kommer til å savne denne skolen. Litt trist og litt gøy. Hva tenker du? Trist og gøy og litt kjekt. Hva er det triste med det? At vi ikke skal gå på Eide skole mer. At vi aldri kommer til å se den igjen. Alt sammen ved denne skolen kommer vi til å huske. Alle lærerne, rektorene, ja, alle sommeravslutningene her. Ja, det er bare et fantastisk øyeblikk.